Hei, jeg kalles den magiske Maurits. Snakket den katten nå nettopp? Hæ? Ja, selvfølgelig. Det finnes mange av oss som snakker. Det er så stille her. Det er ingen lokale rått her. Og ingen mat. Det lukter som det er et mysterium her. Fersken! Jeg tror det er noe annet med her. Fersken! Jeg vet akkurat hva vi må gjøre nå for å løse mysteriet i byen vår. Jeg føler et absurd ønske om å følge etter. Vi må snike oss inn i rottefangelauget og finne ut hva de driver med. Vi har lagt en rottekonge, vet du! En rottekonge? Dere vil ikke tro hva vi fant! Ja! Rottekonger er forferdelig ondskap. Kom til meg! Vi må slåss mot den! Ta det med ro. En katt lander alltid på bena. Ah, Maurits. Magiske Maurits. Viktig sikkerhetstips. Ikke spis noe som nettopp har spist noe, som gjør at den stryker med.